Ja, da skal jeg få lov til å ønske deg vel møtt til et nytt ny gjennomgang av de nye eliteoksene som da kommer ifra mai. De blir starta og distribuert da den 25. mai, mandag 25. mai, og da vil det i hvert fall gå en 3 til 4 uker, så vil alle områder ha de nye oksene i dunka ute. Denne gangen her så er det ganske mye endringer. Vi skal ta ut hele 15 okser denne gangen her. Ramse ikke opp alle de som står her. Det som kan være verdt å merke seg, er at de aller fleste er tatt ut på bakgrunn av at de er brukt nok. Altså de er brukt i 2 eller eventuelt 3 perioder. Det er én okse som er brukt bare én periode som går ut, og det er 12.047 Brautmarka. Han går ut pga. låg avlsverdi. Ellers så er jo denne gruppa som kommer nå, veldig høy i avlsverdi. De har 34,5 i avlsverdi, totalavlsverdi i snitt, og det er jo fantastisk bra. Vi har 20 okser totalt nå, men 5 av de her er kolla. 2 av dem er homozygotkolla. Vi hadde jo egentlig håpet at vi skulle få med noen flere. Jeg synes det har sett litt mer lovende ut når vi har gjort okseuttaket på Øyer, men det er noen som faller av underveis, og dessverre har det òg vært noen av de som har vært kollet, da. Men det er i hvert fall 5 nå, og 2 som er homozygotkolla. Ellers så er det da 9 okser som er tilgjengelig på spermital, og 10 okser som er tilgjengelig på kjønnsseparert sæd. Nevnte vel det sist vi hadde denne oksegjennomgangen, men dere ser at det nå har kommet sånn PP og P bak navnene på en del okser, og det betyr jo at de er kolla. PP betyr at de er homozygotkolla, det betyr at de da igjen bare gir kolla kalver, eller at de er heterozygote med en P enkel bak, og kan da gi både kolla og horna avkom. Ellers så når det gjelder egenskaper, så er det lekkasje som vi ser nå litt utfordring på i forhold til okser som er gode på det. Og det samme gjelder speneplassering bak. Dette har en speneplassering bak. Den er en egenskap som vi har med oss, hatt med oss hele tida. Lekkasje går litt sånn opp og ned, men det er først og fremst 12.065, og så er det faktisk en Viking rødokse som man kan anbefale å bruke på kyr som har mye lekkasje, 24.042. Speneplassering bak, der er det en 12.058 Volmo og Nesse som er, og 12.041 Nesse som er de mest aktuelle for å demme opp for sånne egenskaper. Ellers har vi én okse nå som er dårlig sædprodusent. Den skulle jeg inn ha vært med før som elite, men han har kommet med nå. Det er en veldig bra okse på mange måter, men som sagt dessverre litt dårlig, så han er litt sånn redusert sædkode på. Men han har faktisk produsert noen få doser med kjønnsseparert sæd, så de vil bli tilgjengelige for bestilling. De kommer ikke til å sende ut i dunka på vanlig måte. Så er det da første eliteoksen som er med fra forrige gang. Det er en 12.034 Falkmo. Han har 34 i avlsverdi. Han har horna. Han er født av den Allan Falkmo Hansen i Hemnesberget. Og Hustad som er 11.817 Hustad som er far, og morfaren er Goppholm. Han er veldig god på mye bra egenskaper. Vi ser når han går på spermital, og han kommer igjen veldig mange på mange egenskaper som han er viktig på. Mjølk, hastighet, kalving og jur blant annet. Han er litt svak på kjøtt, og litt på det med speneplassering bak her da. Men ellers har dette en jevnt bra okse. Så har vi en som heter 12.041 Nesse. Han har avlsverdi 30, han har horna. Oppdrettet av Elin Nesse Jacobsen og Even Jacobsen i Vikebygd. Det er sønn under 11.826 Mæland. Vi hadde mye skjelvannavkom, og at vi trodde vi kanskje skulle fått igjennom noen flere av dem. Det er en del av dem som har dødd litt ut, men dette er nå én av dem. Og 11.622 Tveit, som er med som morfar. Veldig god på mjølk og jurhelse. Denne oksen her, den siste gang vi hadde gjennomgang, så poengterte vi at den produserte lite sæd, men denne har virkelig fått opp farta, så denne er det bra med sædlaget på nå. Men som sagt, han har en del av de skjelvannegenskapene, spesielt at den er god på mjølk. Og det er kanskje det som er veldig spesielt, også det med at den er litt negativ på jurbalanse. Det kommer jo litt att i forhold til skjelvannavkommet og det blodet som er der. Så har vi en som heter 12.043 Kvernmoen. Han har avlsverdi 32, han har horna. Han har produsert spermental. Han har oppdrettet Karsten Olav Øye på Høylandet.
Faren er 11.845 Hornemann, og det er 11.534 Nordlien som er morfar. Han er veldig god på proteinprosent, lynne, fruktbarhet og jur. Det som han bør passe på litt der, det er da kjøtt. Han er, ser vel kanskje på bildet her også, at han er en litt sånn liten og litt muskelfattig kar. Sånn sett, så det er ingen stor okse. Så han bør brukes på kyr som er litt romslige i forhold til størrelse, tror jeg. Den neste da, det er 12.048 Aune, og som vi sa, det er den som produserer lite, og det er vel litt begrenset sædlager. Han har 32 avlsverdi, en av horna. Han er veldig bra på veldig masse egenskaper, men han er oppdrettet at Ole Martin og Thor Håkon Aune på Storfossene, og faren er 11.856 flittig, morfaren er 11.3.033 Reitan Do. Han er veldig god på lynne, kalving, klau, jurhelse og ikke minst jur. Han er jo en veldig god på jur. Han har vel oppi 133, tror jeg det er på jur. 232 på jur. Ja, egentlig lite gærent å si om den kunne vært litt bedre på kjøtt. Men som sagt, en veldig bra bukse. Og avstandingsmessig så er det flittig. Har vi jo ikke en linje som ikke er så mye av, men Reitan 2 har vi jo en del så på morfarsiden. Så har vi en som heter 12.053 Skjeie. Han er ny, og han har 30 avlsverdi. Han har horna. Vi har produsert kjønnsseparert skjeie på han. Han har oppdrettet at den Einar og Mats Einar Skjeie på Avaldsnes. Dette er også en flittig sønn, 11.856, med hoen 10.795 som morfar. Denne er veldig jevn og god profil. Han er god på mjølk, hastighet, kalving og jur. Egentlig ingen sånne negative egenskaper i det hele tatt. Litt på kalvestørrelse, kanskje de kan gi litt store kalver, men veldig mye bra her. Og derfor så har vi også vært å kjønnsseparere denne her. Så har vi en ny kar som heter Resti, 12.056. Han har Resti PP, han er homozygot kolla, han er avhørsverdi 27, han er en av de som er lågest avhørsverdi. Han har produsert spermital, han er opptatt av Guro og Neina Slettebø Resti på Bjerkreim. Og der er faren 11.871 Engtove, og morfaren er 11.700 Anton. Han er veldig god på kjøtt, fruktbarhet, klauhelse. Dette er også en veldig kandidat som er veldig jevn og veldig mye bra med. Og det gjør også at den har, kommer bra ut i avlsplanen også, med såpass låg avlsverdi, men en kombinasjon med at den er jevn i profil. Han har en del egenskaper som er valgbare, som mange vel i avlsplanen. Og han er i tillegg slektskapsmessig veldig interessant, for den har, er ikke så mye slekt. Det sier jeg, linjen her er litt mer spesielle. Så det kan være flere ting her da. En som fortsetter, det er en 12.057 Stokke. Han har 31 i avlsverdi, han har horna. Han har oppdrettet at det har blitt bakken og noen andre av Stokke. Det er en Liebakken sønn, og så er det Liebakken morfar. Stokke kommer fra Rindalen, det sa jeg vel ikke. Han er jo veldig god på kjøtt, lynne, fruktbarhet, men den skal passe seg litt, passe litt på at det er med speneplassering bak, at her er den nede på 83, men ellers så er det, det er liksom spesielt kjøtt denne her er, utpeker seg veldig på. Så har du 12.058 Volmo. Dette er jo noe kjent blod i, men den er kjent separert. Han har kommet fra Volmo samdrift i Halden. Det er 11.851 Ranheim som er far, og 11.559 Hegrenes som er morfar. Han er god på mye, mjølk, hastighet, helse og jur, noen sånn robot-type, men veldig litt svak på lekkasje, så det er litt obs på den. Men ellers så veldig god profil på denne joksen her. Så har vi 12.059 Eilert. Den har 28 avhørsverdi, den har horna, den har vi produsert spermital på. Den er opptattet av Tine Renate Eilertsen og Tor Erik Jensen på Løkta. Det er Skogseth som er far med Udin som morfar. Han er god på det som, dette er jo en saurfamilie, og da veldig god på fruktbarhet blant annet. Og denne her er ganske brukbar på jur, litt sånn vippete, litt med speneplassering bak som den er litt dårlig på. Men ellers er det også en god del bra med denne her. Men litt sånn okse som produserer både jevnt både mjølk og kjøtt, må holde god stim på fruktbarhet og helse. Så har vi en ny en. Det er 12.061 Hoien. Han har 35 avlsverdi, han har horna. Han er ny, han har produsert spermital.
Den er oppdrettet av den Anders Haugen i Leksvik. Dette er en skarpolsønn. Det er jo Reitan Toblo i den. Så har du en morfaren, den 11053 Myrstu. Han skal jo ikke etter sigende gi så mye mjølk, men denne oksen er jo brukbar, grei mjølk og veldig bra på at de med innhold, fettprosent, god på lynne, klauhelse og jul. Det er egentlig ingen sånne store svakheter på denne oksen her. Sånn jevnt bra okse. Masse bra. Så har vi en Brumunddal PP. Den er homozygot kolla. Han har 35 avlsverdi. Han er da oppdrettet av Noahs ark i Brumunddal. Faren er 11875 Kopen og 11971 Seim, som er morfar. Han er god på fruktbarhet og klauver. Litt dette med fettprosent, der kunne det for så vidt ha vært litt bedre. Og litt dette med speneplassering bak. Men ellers så er dette mye bra i denne der, og litt annet blod i forhold til en del av det andre som vi har. Så kommer vi inn på nå presentasjonen på en del okser hvor det ikke finnes bilde. Og det er jo situasjonen som tilsier det. Vi hadde tenkt at vi skulle ta bildet mye, men vi har prioritert nå i forhold til den situasjonen med korona å holde produksjonen og det der oppe, sånn at vi ikke skulle forstyrre det og eventuelt gjøre noe som kunne medføre at vi fikk noe smitte inn. Så derfor så har vi ikke fotografert okser nå i denne perioden her, så det vil komme bilder etter hvert på oksa, men vi avventer til situasjonen er tilsier det. 12063 Ballangen er neste. Han har avlsverdi 30, han er ny, han er horna. Han har produsert spermital. Han er oppdrettet av Kirstian Øyvind Hansen i Ballangen. Og det er en almsønn, 11876. Alm er jo også en okse som er veldig god. Den fikk jo eksportprisen, eller har fått den i år. Og Visuina har rekruttert noen flere etter han, men han har vært rett og slett skikkelig uheldig. Han hadde to sønner til som var på tur inn, men som da har dessverre gått dukken for oss i løypa. Så den er det litt synd på at ikke vi ikke kunne få en flere, men vi har han her. Morfaren er som sagt 11.34 Lomheim, han er god på mjølk, kjøtt, hastighet, lynne og jul. Men litt opps i forhold til det med kløver, kløvehelse og kløvekorketrekk i kløver her. Og så er det litt det med jordbalansen som vi finner opp ifra vår kjære Skjelvan. Så har vi jo en toppkandidat, 12.064 Jo Onstad P. Denne avlsverdi 45, han er horna, han er ny og har kjønnsappelse her. Han er oppdrettet av Trudon Joar Onstad på 16. Dette er jo en besetning som får fram mye bra, og dette er jo unna egen okse. Det vil si at 11819 kommer fra samme garn, så det er jo utrolig morsomt å kunne få fram noe sånt. Morfaren er Udin, 23014. Han er god på mjølk, lynne og jur. Kanskje litt i forhold til dette med bein. Han er ikke så aller verst på klauver, men akkurat på bein og beinstilling er vel det som er kanskje svakheten på denne oksen her. Da. Men veldig mye bra, og toppkandidaten nummer 45 i avlsverdi. Så har vi en ny til som heter Selbu, 12065. Han har avlsverdi 35, han er horna, han er ny og har kjønnsseparert sæd. Han er opprettet av Sølvi Andersen og Grim Sandvik i Selbu. Den er unna 11848 Sundby og med 10795 Hoen. Han er god på mjølk, jurelse, bein og jur. Veldig sånn bein og mye bra der, og litt sånn annen spennende avstamning på denne oksen. Så det er bra. Så, og profilmessig så er den jo som sagt god, slik at vi også har da produsert kjønnsseparert på denne oksen. En ny kandidat som heter 12066 Heimstad. Han har 33 avlsverdi, han har horna. Han har opprettet Hammer og Heimstad samdrift i Skage i Namdalen. Dette er en Vesterdalsønn, den eneste som kommer fra Vesterdal, og har 11589 Enger som morfar. Det er ikke, det ser Enger-oksa som den, eller 11147 Enger. Dette her er en av Enger-okse som vi brukte bare som ung-okse. Han er god på mjølk, jurhelse, jurfester, men litt dårlig på dette med hastighet og spenneplassering bak. Så den er litt mer ujevn enn en del andre okser, men jevnt over bra. Så har vi en som er helt sikker på kommer til å bli populær i markedet. Det er en 12071 Ytse. Den har 35 avlsverdi. Han har horna, han har produsert kjønnsseparert sæd. Han har oppdrettet en Svein Inge Ytse i Verdal.
Det er også en skarpolsønn med Falcon som morfar. Han er god på mjølk, hastighet, bein og klauver og djur, så mye, veldig mye bra, men er jo ikke noe kløpper på kjøtt, og kanskje også en svakhet på lekkasje. Så han har to kanskje litt sånn store svakheter der, men utover det så er det jo veldig mye bra eksteriør og hastighet, og mange som vi tror vil tenne på denne joksen. Så har vi 12072 Kallhagen P. Han har overskjørt i 44 av kolla. Han er kjønnseparert og ny renne i ungen her. Han er en av de aller beste. Denne var jo veldig høy i det vi tog den ut oppe på øyet. Han døtte litt ned i avsværlig nå, men hørte hos Træn samdrist, Nils Træn på Voss. Og faren er 11865 Rudland med 11685 Letnes som morfar. Rudland, det er jo Reitan 2, så det er jo generelt inn i gruppa her at vi har mye Reitan 2-blod, slik at det jo kan være noen av disse her som kan gå ut at litt fort, på grunn av at de har mye av det samme blod og samme familien her. Men veldig god på mjølk, klauver og djur, men litt svak på at de er lekkasje og speneplassering bak. Det er jo de to egenskaper vi kanskje, som vi sa innledningsvis, er litt svake på. Og så er den en B-bærere A og 1, og det er jo en genfeil som ikke er noe problem hvis den er GS-teste dyr, så da er det bare å kjøre på, for da vil ikke denne oksen komme i kombinasjon med dyr som er bærere av det. Men hvis den ikke er GS-teste, så er den litt mer obs på denne her, men stort sett så går jo dette veldig, veldig bra. Så neste 12073 Alme, og denne oksen der, den er også veldig mye bra med, 37 avskjær i horna. Han er, vi har kjønnseparert skjædene. Han er opptrettet av Mai Hilde Hjelmland og Terje Torgersen i Hafslo. Det er en Ranheimsund sønn med 11681 Birkelund. Det var jo en ungokse som morfar. Han er veldig god på mjølk, jurhelse, klauer og djur. Mye slik egenskaper som blir verksatt. Og veldig, veldig god på klauhelse. Korketrekkerklau 117 i det. Så der er noen kløpper. Men han er litt svak på kjøtt. Han er nede, helt nede i 84 på det. Men vi antar at denne oksen her kommer til å bli en god del brukt, og derfor har vi produsert kjønnseparert på denne jo. Det har vi for øvrig gjort nå på de tre siste jeg har presentert. Så har vi en ny en med kjønnseparert, 12078 Lysevold, han er avskjørt i 38, han er horna, og han er oppdrettet av Bjørgen Lars Lysevold på Vinjeøra. Der faren er 11881 Pollestad, og morfaren er Dyste. Og det er litt interessant, den Dyste er det jo for så vidt ikke så mye av, og han har jo en litt annen slekt. Så sånn sett er det fint, for Goppbollen vil vi jo få en del av, men den Pollestad er en av de første Goppbollensønner som kommer inn med nye sønner her. Men er veldig god på fettprosent, fruktbarhet, jurhelse og djur. Den er også litt svak på kjøtt. Så det er noen, denne gongen her, som kanskje er, vi har noen bra, veldig bra på kjøtt da, men samtidig har vi noen som er desto svakere på akkurat den egenskapen. Siste. Det er 12082 Lilleggen. Han er kolla, har 37 avhørsverdi. Han har produsert spermital. Han er opptatt av en Jon Nygaardsjø på Tynset. Dette er en hammernsønn, 11863. Og det er veldig interessant, for den hammeren, den er bærer av dette her proteinvarianten som er veldig interessant i forhold til osteutbytte. Denne oksen her, han har bare fått med seg det enkeldose, så vi hadde håpet at vi kunne funnet noen med det i dobbeldose. Det er litt funnig etter hammeren, faktisk. Men vi får jo inn en sønn, i hvert fall pelt, tror jeg. Eller om det er to, i hvert fall en. Men begge, både denne her og den andre, er bærer av det genet, da. Det er ikke sikkert det betyr så veldig mye for de fleste, det, men det er jo noen som driver med osteproduksjon og er litt opptatt av det. Ellers så er den da god på fruktbarhet, jurhelse og djur. Den er litt dette med klauhelse, som kanskje kan være litt obs på. Han er, har veldig spesiell, han er ekstremt på en måte på at det med speneplassering, for han har 137 i fram, speneplassering fram. Det vil si at det sitter veldig tett mellom framspena, men det sitter også veldig tett, mer tett bak, så det er han helt nede i 77. Så den er veldig, veldig tett sittende spene denne her. Så den er jo et fint på dyr som da har sterke, eller litt sånn, kan tenne seg litt svake midtbanen og litt vis beneplassering, at denne her kan brukes veldig bra. Så har vi bare tatt med en oversikt over hvordan fordelingen er per okse på antall førstevalg, og der kommer de jo ut ganske jevnt.
Så det ikke så veldig mye å kommentere på det, men det bare sånn greit å vite at alle oksene våre blir ganske jevnt brukt. Det noen som blir brukt litt mer enn andre. Vi har jo en 12.056 her som er oppi på den prognosen som var kjørt nå, absolutt mest brukt, og det er jo den oksen med lavest avlsverdi. Men vi kommer til å stramme denne litt hardere, tror jeg, nå før vi kjører ut i avlsplanen, slik at den kommer litt mer ned på nivå med de andre. Så den kom litt høyt. Så, men dette er i hvert fall et utgangspunkt som vi kommer til å følge videre. Så var det med Viking Rød. Der har vi nå plukket tre okser. Og der oppfordrer vi jo faktisk litt til at vi skal kunne bruke litt av disse oksene her, fordi at de er på en måte viktig å få dem. Vi har tatt dem inn med bakgrunnen at vi ønsker at de skal bli litt brukt, slik at vi kan rekruttere inn av sønner og få noen kyr etter dem ute i besetningen. Så vi har jo også tenkt å prøve å få inn litt kjønnsseparert plasser her, og Vimo har vi på en år kjønnsseparert, ellers så skal de prøve å få inn noe mer kjønnsseparert, men det er vel litt leveranseproblemer på akkurat det. Men det vil komme etter hvert. Vi viser den der 24042, den vi er her oppe, den er jo veldig god på lekkasje, så den er en okse å dra inn hvis den ønsker en virkelig god okse på den egenskapen. Ja, her ser dere da oversikten over okse arrangert i forhold til egenskap, som er da spermitalokser. Jeg skal ikke gå noe nøye inn på det der, men vi har da 9 okser som er på spermital nå, slik at det bør være bra tilgjengelighet på det. Her har vi da oversikten over de som er av kjønn separert. Det er 10 okser. Det er bare bildet av 5 av dem her, men det er som sagt 10 okser, og de er jo plukket på bakgrunn av de okser vi mener selv har mest markedspotensiale, og som folk gjerne vil ha kvigekalver unna. Så det er sånn at vi ønsker fortsatt innspill på det, hvis det er noen som ser okser som er på tur inn i systemet, som det kunne være spennende å få kjønnseparert skje da, så er vi veldig åpne for innspill på det. Og til slutt da, så har jeg lyst til å minne om den kampanjen som vi nå har startet fra 1. mai. Den går på redusert pris på kjønnsseparert skjed, det er på 100 kroner, og i tillegg så er det 500 kroner i rabatt på NRF Embryo. Dette varer frem til 15. august, slik at jeg bør passe på å få dette her inn i avlsplanen nå, slik at jeg får brukt en del. Og poenget med dette her er for at vi ønsker å være med og hjelpe Tine til å få til mer mjølk på sommeren, og få gode flyhuset for flere huddyr som kalver inn på sommeren, samtidig at det er gode kvalitetsdyr. Både via kjønnsseparert sæd og ikke minst embryo, så får du høyne kvaliteten på de dyra, og da på sikt å få bære skift og kalve i sommersmjølk måneden. Da tror jeg at det var det vi hadde for i dag, så da har jeg lyst til bare å takke for at dere hørte på, og så ønsker jeg alle lykke til med inseminasjonssesongen som kommer nå.